Verden er i svart og hvit. Alle ser på denne måten, helt til de får se kjælevennen sin i øynene for første gang. Først da vil begge parter klare å se noe vi mennesker har døpt. Farger. Det verste er at når en av partene dør, dør fargen med dem, og de som er igjen blir tvunget til å se gråfargen de er vant til. Majoriteten av befolkningen tror ikke på at det finnes farger, siden majoriteten ikke klarer å finne kjælevennen sin i løpet av den korte perioden de har fått. Et menneskeliv er nesten ingenting når man er på leting etter sin andre halvdel. Jeg var en av de som ikke trodde på at mennesker hadde kjælevenner. Bestevennen min Frisk var en av de som ikke trodde på farger. Vi pleide ofte å diskutere situasjoner som kunne hendt hvis både farger og kjælevenner fantes. Tenk om det bare var fantasi? Tenk om det var fakta? Tenk om det var en drøm som alle mennesker en dag ville våkne opp fra? Tenk om alle kunne se farger en dag? Frisk var blind, så selv om farger plutselig en dag bestemte seg for å eksistere, så ville ikke det ha betydd noe for henne. Helt siden jeg møtte Frisk, så har hun alltid hatt på seg disse store, mørke og runde brillene. De var som små skjold som hindret de fleste å kommentere på øynene hennes. Resultatet var at hun kunne senke skuldrene og glemme at hun for en gangs skyld var funksjonshemmet. Jeg pleide alltid å tulle med at øynene hennes kanskje drev og danset rundt bak brillene, for alt vi visste. Eller at det kanskje var små mennesker som jobbet inni henne, og at den eneste måten å se dem på var gjennom øynene. Det fikk henne alltid til å le ukontrollert etter. Hun elsket at jeg slang vitser rundt, og at jeg ofte nevnte elefanten i rommet hver gang vi møtte noen nye mennesker. Frisk elsker å møte nye folk. Det var det jeg tenkte da hun foreslo å dra til festivalen som var nede i sentrum den dagen. Festivaldagene var de travleste dagene av året, og av flere hundre, kanskje 1000 som deltar hvert år. Hun ba så fint, og tilbød til og med å kjøpe meg mat hvis jeg ble med til festivalen. Så hvordan kunne jeg si nei? Jeg skulle ha sagt nei. Vi dro dit etter skoletid når første dag av festingen allerede hadde startet, og vi ble møtt på lyd og musikk i alle retninger, med lukt av utenlandsk mat som svømte mellom alle salgsbodene. Det var såpass tettpakket med folk at man ikke kunne gå 2 meter uten å bli dultet borti. Frisk elsket når det er mye lyd. Hun klarte nesten å lage et kart rundt seg når lydbølger hoppet fra overflate til overflate. Det er ganske utrolig hvor langt hun klarer å gå bare ved å bruke ekkolokalisering. Men fortsatt så likte hun å bruke armen min som fører. Jeg førte oss 2 gjennom mengden for å besøke hver spennende bod med mat, fra den ene enden til den andre. Jeg forsøkte å føre bedre enn pleide, og visste ikke når fingrene hennes gled ut av mine. Jeg visste ikke engang at jeg hadde mistet henne før jeg stoppet å stå alene blant fremmede. Jeg ropte og skrek og forventet svar, men fikk bare popmusikk og debattering av priser tilbake når jeg så meg rundt. Festivalen var det verste stedet å miste noen som var enkel å miste. Det var nesten som å lete etter et ukjent ord i verdens største ordbok. Ordet jeg lette etter var nei. Jeg skulle ha sagt nei. Jeg gikk i noe som føltes som timer på leting før jeg nådde enden av festivalen. All håp hadde nesten forlatt kroppen min da jeg hørte en stokk klikke rytmisk mot bakken. Jeg ropte på henne, og hun reagerte ved å stoppe for å vende et forvirret blikk over veien. Den tett pakkede bølgen med mennesker hadde alt klart å dytte Frisk av fortauet før hun en gang rakk å rope tilbake. Hun snublet over sin egen blindstokk og haltet halvveis ut i veien. Det var nesten som en scene sakte film da brillene hennes føk i motsatt retning av lastebilen som kom kjørende. Øynene hennes var kalde med en nydelig lys farge som glinset desperat. Da jeg så øynene hennes, kunne jeg høre ekko av et tannhjul som startet å gå. Knirking av metall på metall som freste opp en maskin spilte om og om igjen hodet mitt. Helt til ansiktet til Frisk traff kjøretøyet og ga fra seg et øredøvende smell. Like etter var det en varm farge på asfalten jeg aldri hadde sett før, som dekket mer og mer under hvor Frisk lå på bakken. Alt rundt meg var så mye lysere enn det var for et øyeblikk siden. Som om et mørkt slør hadde blitt dratt av en linse. Jeg så gule solstråler, blå himmel, grønne trær, ja alle fargene vi hadde pugget på skolen. Den grå fargen jeg hadde sett hele livet mitt var ikke mer enn et minne fra en drøm. Det første skriket som traff øregangen min fikk meg til å slippe pusten jeg ikke visste jeg holdt, og beina mine sprintet for livet mot kroppen på asfalten. Jeg ristet og snakket til henne, alt for å holde henne våken. Hun klarte bare å åpne øynene halvveis da jeg hørte noen i bakgrunnen ringe etter 113. Øynene hennes hadde samme farge som himmelen, bare med en hvit hinne over som gjorde kvaliteten på fargen svakere. Jeg var på vippen av å gråte da jeg så livet renne ut av henne raskere enn blodet på fanget mitt. Jeg fortalte Frisk alt.
At jeg fant kjælevennen min, og at jeg kunne se farger, og at hun hadde feil og hadde rett, og hun fortsatt skyldte meg mat og himmel og en fin blå farge, akkurat som øynene hennes, og jeg husker ikke hva jeg sa etter det. Men det var masse tull for å holde henne våken. Ambulansen kom flere timer for sent på grunn av mengden med folk. Min beste venn blødde i hjel i fanget mitt, og alle de fine fargene jeg så første gang, gled sakte, men sikkert tilbake til den triste gråfargen jeg var så vant til å se. Uansett, for å gjøre en lang historie kort, jeg slapp en hånd, og noen døde. Det er derfor jeg ikke slipper hånden din. Forstår du det? Ja da, mamma. Da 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 da.